Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. Hallo, ja. Oi, hallo. For meg, jeg ikke sover mye, altså, i natt. Nei, det har ikke Jelan. Akbar, han klarte å skremme meg i går, for han sa da at han så en sprang, og han så en sprang rett utenfor glaset vårt, sør. Nei, fytter akkeren. Så det er planen til meg og Kevin er nå. Vi må ta oss en liten tur, vi må se om det har kommet noen nye folk. Så jeg tenker som så at vi tar oss en gåtur, vi går ned i byen. Vi kan ikke kjøre bil, fordi at vi må være helt stille. Ikke skrev døra i trynet på meg nå, kråka. Sitt på deg, du. Har du bygd snømann? Ja. Skjønner, jeg våkna, så måtte jeg gå ut, siden det var så veldig varmt inne i huset. Skjønner. Men nå må vi bare gå. Jeg må hoppe over gjerdet, så den grinen ikke går opp. Enig? Hva er du igjen, da? Ja. Tor! Jeg er her! Og der, ja, forsvart. Kom nå! Ja. Du bør ikke viske enda, hvertfall. Neida. Ev! Hva er du driver med? Sparka bort det gjerdet her, da. Så du ikke ordentlig. Du! Takk, le av det der. Her ligger det busker. Gå midt fra busket, midt i trynet, vet du. Du går foran, så slår den i trynet på deg når du går tilbake. Det er veldig morsomt. Vi må se her nå. Men snikker oss ned her. Skal vi springe her? Ja, hysj. Den der er Åkeren til Uve, han er så sur. Jeg vet det. Det er ingenting er nytt her. Hvorfor går vi her? Må man bare se om det står noe utstyr enn et eller annet her, men må sjekke dette her ordentlig nå, altså. Så må man bare stille. Oi, hans hus. Ja. Så må ikke vekke folka. Nei, nå er vei der. Gå over her. Er det noen inne her? Jeg ser ingenting. Våkne opp. Nei, ikke vekk deg! Han er veldig. Oi, her er det fest. Æsj, se på å si. Stor party står det her. Er du å drømme her, du, da? Det er ikke jeg som har fest, da. Å nei. Det er ingen her, hel. Æsj, det var skikkelig møkkete vinduer. Her er unge huset, jeg holdt på å si. Her er de som har barn. Vi må se etter en plass der kan... Saka ut. Vent litt da. Hva som har foregått her? Her? Se her, det har kommet opp en ny bygning. Da må jeg pusse opp da. Og der? Den har ikke jeg lagt merke til for nå. Nei, det var jo nybygd. Det er sånn der leiebord som jeg sa imot til oss. Se her, han har revet verandaen. Det er dumt å gå ut den... Han har revet verandaen, det er dumt å gå ut den døra. Ja, da er den jaget dum. Kom med, mamma, vi gjør. Skal jeg banke på? Nei, jeg vil ikke banke på. Se inn her, da. Nei, hva er det her for noe, da? Jeg vet ikke. Det er jo stengt. Skal vi se her, da. Så høy mulig det var. Dette her har jeg tenkt på så veldig ofte. Det er huset her som ligger i nærheten til det verste der. Hvorfor er det her? Det huset her? Ja, så se her. Han har så mye rot og mye rart rundt seg hele tiden. Det minner meg sånn han har, vet du. Ja, jeg tror noen flasker og... Nei, men i alle dager når det gikk en dass. Jeg vet det. Men ute da. Hva er det her for noe? Ja. Men for å se det her, Kevin. Alle vinduene er stengt. Jeg vet det. Det er dette her i huset her jeg tenker så på hele tiden. Det er som om han har rotet her. Se på den heffen med skrot. Ikke dekke folk. Ja. Nå ser jeg ingenting, da. Jeg må se, hva er det her for noen lavdører som bor her, da? Her er det lys. Hæ? Her er det lys. Hvor er du hen? Jeg er her. Der. Åh, det er noen! Gjem det! Det gjør det. Donald Duck. Hva kan han drive med? Hvem er de? Vet ikke.
Hvem er det? Hvor er stammen? Jeg går tilbake. Sitt helt i ro i hekken. Du må ikke finne på å røre deg, for da ser du oss altså. Nå må du ikke røre på en fing. Sitt helt i ro. Sjef forbi. Sitt helt i ro, han ser oss ikke. De kjører fenten her, da. Var helt stille. Spring! Kevin, spring! Kom hit med deg! Nei, det er en harik. Du, det der, er en harik. Nå må du springe, Kevin. Jeg springer. Kom deg hjemme på gården, vi møtes på gården med Delerus. Kom igjen, spring, Kevin. Om du løper, kjøkken! Fy flate hvor du en, Kevin. Jeg vet hvor jeg i gang. Spring, jeg møter deg på gården. Herregud. Jeg tør nesten ikke se meg bak, jeg ser ingen heldigvis. Hva er du hen? Jeg er på tur på gården. Fy flate, ser du? Nei, ser ikke lenger. Jeg ser lommelykta di. Er det du? Ser du meg? Ja. Kom oss inn. Kom deg inn og lås. Fort! Ja, jeg springer. Åh, herregud. Hvor er døra vår, da? Jeg har lov. Ikke lukk døra, faen, siden jeg vil ta inn klauen. Kom nå, fort det! Det er mørkt. Lås alt. Jeg har låst. Kom de opp i andre etasjen. Ja. Wow. Gå da! Ja, men jeg står fast da! Gå bort! Jeg står fast, Kevin! Fett! Feite varen din! Jeg kommer ikke ned og... Fett varen! Hører du en lyd? Hør, det tuter! Jeg kommer ikke opp! Nei, men slå til den lommelykta di! Han kan jo ikke vite at vi bor her da. Stå helt i ro. Han kommer ikke inn, sånn. Jeg vil ikke stå i trappa sammen med deg. Hvor var det, Tom? Jeg vet ikke. Hvis vi skal ut at noe mer å forskuttere nå, da må vi ha bil, altså. Jeg må ha pistol, jeg. Ja, men i alle land og rike. Jeg ser ingen. Hvor er... Hva du si? Jeg så ingenting. Jeg tror vi skal ta Maus bilen ut, Kevin. Ja. Sett inn du, så skal jeg ha porten. Skal jeg kjøre? Ja, kjør du. Men nå må du passe det, altså. Og hvis da at du ser en Harry, hvis han kommer når du kommer ut nå, da bare kjører du, ok? For jeg må ha porten og låse. Jeg er fortet da. Ja, jeg driver på. Men han er jo så treng da, porten. Fortet! Porten vår skal... Der, åh. Nå trodde jeg den der motoren hadde ødelagt. Hatt inn i bilen. Ja, sånn. Nå er jeg låst. Nå låser du døra her. Ja, nå låser du døra også. Sånn. Sånn. Åh. Vi må se om man ser noe. Dette her begynner å bli litt for skummelt for meg. Ja. Det var ikke det jeg skulle gjøre i dag, da. Stakkars syne. Jeg vet, de må ha ettersyn. Ja. Her var det glatt her. Jesus. Og så må du, jeg tror du skal kjøre opp at den vegen til venstre, vet du, som kommer til reskapsplassen vår. Bare for å inspisere at det ikke har skjedd noe. Æsj. Dette her er så totalkrise. Jeg skjønner ikke... Hvordan er det han har funnet? Jeg vil ikke engang vite det. Det skal ikke være mulig, du vet. Jeg vet. Jeg er fullstendig klar over det. Anti, så er han helt... Ja,
Han skulle være privatdetektiv, eller så er det noen som har tipset han om at Mø er her. Ja. Kevin, se på venstre hånd, traktor, kjør, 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 han er etus. Å, herregud. Han kjører ut av lys, han ser den i kjellene, vet du. Hvor er han den? Han er der. Hva er det han gjør? Han kjører det, Kevin. Han er rett bak det. Kevin, nå må du få gassen. Hva du driver med? Kjør. Forte. Han kjemper. Han stoppet. Gjem det. Kjør opp mot Nakba. Kjør inn i skogen og slå til lyset på bilen. Forte, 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 forte. Bare kjør. Bare kjør. Rett frem her så er det en vei inn i skogen. Ta den. Jeg driver og ser om jeg ser den. Jeg ser den ikke enda. Stopp litt her. Kjør på siden og stopper du, og så slår du til lyset på bilen. Nei, vi må komme lenger inn. Stå her. Ta stoppen. Da kom ut da. Ja, men jeg har på trykket lyset. Slå deg ut av, hva? Jeg får så mye av! Nei, men, er du drime? Gi reise ifra meg, du! Kevin! Hæ? Gi reise ifra meg, du! Han er her, han er her! Du! Hold på å kjøre fra meg! Han kjører traktor, Kevin! Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Du kommer ikke til å klare det, han har kjetting, vet du, så han kommer til å klare å kjøre utsatt, uansett han. Fordi at Mø er 10.000 ganger glattere enn det han er. Kom igjen! Jeg ser han rett bak, Kevin, nå må du gi gass hvis man skal klare dette her. Jeg klarer ikke! Kom igjen! Nå kommer han på siden di! Å, herregud! Å, nå er det gjort, vet du. Nå har du gjort det store, vet du, Kevin. Å, han reiste! Kjør på seg, kjør ned på her, og prøv å gjemme det unna så vidt, så han ikke ser oss. Kjør ned på skogen der, kjør og parker i skogbiffen her. Ja, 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 ja. Å nei, jeg ser lys bak meg! Hæ? Kom bak meg. Å nei! Jeg bare kjører nå. Jeg stopper ikke her. Du må hjelpe, for han tar stor fart etter. Jeg kan ikke, den går ikke mer. Å, fy. Gjem deg! Du må, det er det eneste åpenmarked, men du må prøve å gjemme deg. Jeg klarer ikke. Han er for rask. Dette er helt... Dette her er krise. Hva skal vi gjøre nå da? Du må prøve å komme rundt, og der er en plass han ikke ser det. Slå til lyset på bilen, så han ikke kan spore deg. Da dreper vi oss selv. Nei, slå til. Kjør rett frem. Bare hør på meg nå, kjør rett frem. Tenkte du litt til venstre her, og så kjører du inn til høyre. Kjør inn til høyre! Dette er venstre! Du stoppet bilen! Du fant ikke litt bedre punkt å ta og stoppe den bilen på? Kevin, Kevin, nå skrell det! Å, herregud! Au! Løp! Du sprang ifra meg, fy flate! Du er jagge med litt av en fina en. Han kommer etter meg! Hvorfor meg? Hvor er du en? Åh, herregud, han er... Kevin, hvor er du en? Jeg er borte vekk fra deg, jeg sprang vekk! Vil ikke bli drept heller da? Nå må jeg komme meg inn i den bilen, jeg må komme meg inn i den bilen, jeg må prøve å kjøre vekk. Hvor er han? Ser du den? Nei. Åh, han er her hos meg, han er her hos meg, åh, herregud. Kjør, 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 kjør! Jeg prøver å kjøre, jeg kommer kjønn dette her, vet du. Åh, det var den bakskjermen på bilen. Han kjemte å klare å ødelegge bilen, vet du. Jeg må prøve å komme meg til skogs, prøve å komme meg unna. Oi! Kevin! Ja? Han driver og kjører... Nei, han driver og kjører inni meg, jeg kommer ikke unna her. Jeg kommer ikke inn over i skogen, bilen klarer ikke å dra. Gå ut av bilen og bare stikk frem. Ja, men jeg må jo ha med bilen, det er jo lånebilen, han dreier ikke sånn. Du kan ikke.
Åh, nå er det gjort! Åh! Løp! Ja, jeg skal prøve å komme meg ut av bilen. Nei, døra, han kjørte over bilen. Taket klemte ned, jeg får ikke opp døra. Jeg kommer ikke ut, jeg. Han reiste. Nei. Han reiste. Fy flate, jeg må bare knuse ene ruta for å komme meg ut her. Må se. Der. Å, herregud, den bilen er ødelagt, Kevin. Å nei, å nei, å nei, å nei, å nei! Den bilen er helt ødelagt. Han kommer her. Hvor er du, en? Løper mot deg, jeg. Ja, hvor er du, en? Jeg er på jord nummer 7. Vet du hva jeg tror den eneste måten vi kan komme av synde opp her? Nei. Vi må rett og slett bare springe opp til Nakbar og høre om han er hjemme. Vi må få søke ly hos Nakbar. Vi må det. Vi må komme oss opp til han. Spring du opp til han? Ja. Jeg legger på sprang nå, jeg er ganske nemmen. Vi må bare komme oss opp og håpe for guds skull at Nakbar er hjemme denne dagen. Jeg vet, jeg vet! Kevin, hva kan du si nå? Hvor er han? Han driver nesten å kjøre på meg, han kjører rundt meg i ring. Spring inn der det er busker, så du vet at ikke han kommer etter. Ja, jeg gjorde det, men han kjører rundt. Jeg springer inn i skogen hjemme, for han skal i hvert fall ikke finne meg. Men jeg er helt, jeg skjønner ikke dette her. Nei. Kan det ikke bli lys snart, som jeg ser? Jeg kommer etter deg nå. Jeg kan se deg. Ser du meg? Kan du se meg? Er du rett bak meg? Ja! Så du har dratt med deg Harry opp hit rett bak meg uten at jeg vet det? Ja, absolutt har jeg gjort det. Er du klar over hva du gjør, El? Jeg skal opp til Akbar! Ja, så sitt og vente på det da, men da må du jakke fort i det, gutt. Åh, ja. Hva er du nå, da? Jeg sitter her! Der, ja. Hva er det stille? Du springer fra meg, ja. Fy flate. Ja, men kom nå, da. Ja, jeg kommer. Pass på at ikke Harry ser det. Pass på at ikke Harry. Hvor er vi nå? Vi er jo Akbar. Ja, det er vi. Er det åpent her? Kom på andre siden. Jeg ser. Takk Gud, det var åpent her. Jeg er inne i verstet. Kom til inn i verstet. Hvor er Akbar? Han er ikke her. Oh! Kom hit med deg, Kevin! Løp, løp, løp! Jeg spring! Jeg så den! Døra er oppe! Spring opp hit, spring opp hit! Han er etter det, Kevin! Han er etter det for fort! Jeg springer! Kom hit, Kevin! Ha deg vekk! Kom hit! Han er etter det, Kevin! Kom hit! Hvordan skal vi klare å komme oss bort ifra dette, Kevin? Jeg vet ikke. Jeg bare springer. Jeg blir sliten av det her. Det er det jeg jobber. Jeg har ikke peiling på hvordan jeg skal klare å komme meg under dette her ennå. Jeg skal... Jeg må prøve å få fatt i Nakbar. Se om han har noe her som jeg kan komme og få hjelpe med. Yes! Jeg skal komme og hjelpe deg, Kevin. Hvor du er en? Jeg springer da, ned på jorden nummer 1. Ja. Når jeg kommer, var klar. For Guds skull, ja, til å hoppe inn. Ja, men i alle dager da. For nå kommer jeg og bå, nå må vi hjem. Da merker det ikke det da. Kom hit, Kevin. Gå vekk. Kom hit. Gå vekk. Kom hit. Jeg skal snakke med deg. Hvor er du en? Hvor er du en? Hvor er du en? Hvor er du en? Jeg driver og ser etter deg. Jeg springer i skaven. Spring i møte med meg! Rett takk deg! Kom hit! Nå må du hoppe på i fart, Kevin! Nå må du hoppe på i fart! Kom du inn? Nei! Nå prøver han Harry å hoppe på her, Kevin! Nei og nei! Nå kommer jeg! Nå må du springe ut til siden! Men er det shift Z? Ja! Ja, skjøtt! Jeg driver på.
Nå vet jeg ikke om det. Nå må du kjøre da! Ja, jeg driver på det! Det spinner jo bare dette her, han... Harry, han har... Nei, Nattbar, han har jo ikke lagt på kjetting! Kjør da! Ja, jeg kjører, jeg kjører, jeg kjører, jeg kjører, jeg får ikke kjørt fortere enn dette her! Åh, herregud, hvor er den? Hvor er den? Han sprang bak deg med lys. Åh! Åh, gud av meg! Nå må vi prøve å komme oss en plass der en Harry ikke vet at vi kan være. Hvor er det hen? Jeg vet ikke, jeg har ingen aning. Jeg tror vi skal ta kjøre ned til Narne og se om han er hjemme. Kanskje vi får asyl hos han? Ja, vi må vel det. Ja, men vi kan ikke reise hjem akkurat nå, altså. Hva forsikt nå, da? Ja, jeg må holde farten oppe, da. Vi har jo... Ja, du må det. Åh, herregud. Wee! Det var det! Glatt! Innkjøringen til Narne, hvor er den? Det kommer så brått på, vet du, jeg vet ikke hvor det er. Det er her. Jeg ser det. Her. Åh, heldigvis så er jo ikke den oppe. Jeg må kjøre innom skogen. Fort deg! Ja, jeg driver på! Stakkars Akbar, han kommer jo til å klikke. Jeg har jo vært borte i lastebilen, altså. På alle plasser nå. Hvor er huset han satt henne, da? Jeg vet ikke hvor han bor, jeg. Der er huset! Hold det fast! Bank på! Hallo? Arne? Hallo? Er han der? Nei, han er ikke. Faen, planta er tre i huset ditt, da! Hallo? Hva han driver med? Han er ikke her. Det er ingen her. Han er ikke heime. Den ene dagen så er han ikke heime, Kevin. Se bak deg! Jeg tror du skal springe! Hæ? Nei, er den her? Nei, Han kommer inn og... Skogen nå! Spring borti her! Her er det et skur vi kan få sprunget inn i. Vi kan låses inn i høyloftet, ass. To. Ja, jeg er på tur! Kom igjen! Åh, han er rett bak deg, Kevin! Jeg vet det! Kom inn! Herregud! Hvor er du nå, da? Jeg sitter i hjørnet borte her, og helt... Hei, kjeft! Hva gjør du sånn? Ser du den? Det er en sprekk i døra. Jeg kan se den komme over her nå. Til fots, eller i traktor? Til fots. Kom til meg. Jeg tør ikke. Nei, han er der. Jeg så ikke den sprekken du rakk, Kevin. Kom ut! Spring! Kevin! Kom ut! Hvor du sprang igjen, Kevin? Å, du sprang den veggen, ja. Vi skulle dele huset nå, plutselig. Hvor er du da? Jeg sprang andre veggen. Jeg sprang opp andre veggen. Jeg sprang opp mot huset. Kevin! Velkommen i møte! Går det bra, NK? Hva som skjedde nå? Jeg kom mot deg. Kevin, se bak deg! Gå vekk! Gå, se bak deg! Hva er dette her for noe? Kevin! Jeg har ikke peiling på hva man skal gjøre, altså. Kevin, se bak deg! Du gjør å snakke til meg! Hva er det, se for? Herregud, skott! Hva er det han sier, da? Ikke smaket deg, sier han. Har du smaket på motorsaga mi? Skal du smake på motorsaga mi, sånn? HÄ?! Er det du, eller er det han som er rett bak meg? Jeg... Men han er rett bak meg igjen, da. Han... Jeg kan høre han puste meg bak i nakken der. Kom, skal du komme... Det eneste sjansen vi har nå, det er å komme oss inn i huset, for der kan vi få låst. Og der må vi forholde oss til det blir lyst. Ja, men han kan jo komme seg inn! Vi må jo låse døra! Ja, men kommer du til å finne døren? Jeg kommer ikke inn, vet du. Jeg tenker ikke det, hvis du har døra igjen. Jeg skal holde døra oppe til du kommer. Og vi gjemmer oss i den kinokjelleren til det har vært lys. Kevin! Døra i garasjen oppe, Kevin. Spring. Og du springer rett i kjelleren. Kevin! Jeg har låst døra. Nå kommer han ikke inn. Fint. Var her, og var. Jeg hører deg motorsag. Hvorfor hører jeg motorsag? Å nei. Du...
Da slår du ut av den dumme lukta di. Eller så tar han på det. Se gjennom veggen da. Han ser jo at det lys i kjelleren. Han kommer ikke inn. Å nei, hva han driver med? Kan han ta et traktor? Han tar ikke masse inn. Den ender jo om Akbar sin. Ja, jeg vet det. Hva har det vært for oss? Nå? Du? Ja? Nå må vi... Jeg må... Nå? Nei, skal vi ikke kjøre inn her nå? Jeg tror du skal ta oss og komme ned her, Kevin. Hvor er du, venn? Jeg sitter her på TV-en. Jeg tror man skal ta og vente ut etter til det blir lyst, begynne å lyste ned litt, så vi får se hva som egentlig foregår, for at vi har for lite kontroll i mørten. Vi må passe på ting, vi må se oss om et sekund. Nå har det blitt lyst. Det gjør vondt, det gjør vondt. Ja, det har det. Ta så, vi må opp og se. Jeg hørte jo det alle mann alle, at han startet en motorsak. Ikke av døra da! Massen er borte! Gå da! Ja. Ikke sant, se her da! Han har feltet. Hvor er du da? Jeg står her! Ser du meg ikke? Hæ? Jo, det er du. Se hva han har gjort med den buska. Han kjørte på den. Han har sagd den i. Ja, det har han. Men nå... Han har ikke rørt snømannen. Det vet jeg ikke. Men nå er det en ting man må passe på, Kevin. Det er det at det er lyst. Man ser ikke lysa. Nei, det gjør vi ikke. Loven! Altså, bilen kommer til å bli så dyrt her. Åh, det kommer til å bli så dyrt. Loven er åpen. Nei, jo, loven er åpen, ja. Ja, det er. Man springer. Uh-oh! Jeg synes jeg så mer... Åh, ja! Jep. Jeg gjør meg minionskyden! Hva du sprang henne? I skaven! Jeg gjemte minionskyden. Hvor er den? Han kjørte til bygaren. Spring, kom fort i! Ha døra, da! Kuebroker. Nei. Kevin, følg med. Hat den døra der. Hat den døra der når man kommer ut. Og så springer du her. Kom her. Bli med meg. Ja! Ja! Vær helt stille. Jeg har låst døra. Kevin! Du har låst døra, det er fint det. Kevin! Pass på ruten, Kevin. Ja! Kevin! Kevin! Hørte du det? Du er klar over at han springer og skriker navnet ditt og bærer på en motorsak? Ja, ja, ja. Jeg får ikke gjort noe! Hva er det her? Det er helt stille. Han driver og leiter i alle dører. Ja, skal du velge på? Ja. Kevin! Kevin, jeg ser deg! Spring, Kevin. Spring. Kom det ut. Spring! Kom, du skal springe igjen nå. Nå har ikke jeg hatt flere muligheter snart, jeg. Jeg har ikke flere dører å gå inn. Spring! Hvor er du da? Rett bak deg. Du hukser, vi har en ekstra plass. Følg med. Dette her kan ikke han vite at vi har, det er jeg helt sikker på. Så lenge ikke han ser at vi springer, og jeg ser han ikke. Nei, han kan ikke vite hvor vi er nå. Garantert. Follow me, og du må springe fort. Ja, ja, sett bak her da på den. Dette her, jeg er så nervøs. Tar han meg, så tar han deg også. Ja, jeg vet det. Ui, Kevin! Sånn, ja. Kan jeg komme opp der, da?
Men skulle prøve det, ja. Her er den jeg lette etter. Sånn. Hvorfor stopper ikke den døra å bråke? Hvilken dør? Jeg hører den døra går i bakgrunnen her. Der stopper den. Ser du den? Jeg ser en traktor. Hvor da? Jeg ser en traktor. Hvordan? Dukk. Han vet ikke at vi har tilgang inn hit. Kan han stikke den naboen, jeg vet ikke. Pass på at han ikke har muligheten til å se deg inn i glass. Ja, han ser ikke meg nå. For meg nå. Du må ikke komme på den siden her. Jeg kommer ikke til deg nå. Stolt ikke. Han aner ikke hvor vi er. Hør den motorsaga. Jeg vet ikke hvor han er i det hele dagen nå. Dukk, Kevin. Dukk. Kevin, jeg ser det. Han har funnet det igjen. Kevin. Kan ikke finne oss. Jeg ser deg i vinduet. Jeg tror vi må ha en misjon. Vi må komme oss ut. Vi må springe, og vi må komme oss opp til bilen. Nei! Ja! Så sjukk i huet, så hele plassen her. Men hvordan er det vi skal klare å komme oss opp til bilen? Den er jo ikke den vraka. Vi må prøve et eller annet å komme oss unna med. Eller så må vi... Hukser du naboen borte her? Har han en bil stående? Det har han helt sikkert. Vi må stjæle den bilen, og så må vi komme oss unna. Vi må stjæle den bilen og komme oss unna! Du kan ikke ta bilen til naboen! Du, Kevin. Vil du hanske opp med Harry, eller vil du ta den bilen? Nå må du bestemme deg. Han har ikke gjort noe mot oss sammen. Nei, men vil du møte Harry, eller vil du at vi skal komme oss unna? Ta den der forbanna bilen, da. Ja. Naboen, han bor jo rett bortpå her. Det blir jo å springe litt bortover oppe på venstre hånd. Greit, men du må følge med da, og så må vi passe på. Ja, jeg skal det. For jeg hørte at han Harry, han reiste. Jeg tror ikke han er her. Vi kan ikke gå ut med mindre han er borte. Han er ikke her. Kom igjen. Dette er jo bilen til Ove. Stakkars Ove. Passe på at ikke han blir sint på oss nå. Ja. Ja, pass på den når vi tar bilen, så er han veldig påpasselig. Må du se hvor det går, da? Ja, men jeg prøver å se om han har gjerd, da! Nesten skalle trynet i en stokk. Jeg tror det er den beste plassen vi kan reise nå, og rett og slett komme oss unna. Det er også komme oss ned til sagbruket, for der tror jeg ikke en... Sagbruket? Ja! Det er greit, det er ikke noe 10-stjerners motel, men vi får det i hvert fall komme oss unna. Må du sitte med halbeinen trøkt innover? Ja. Ja! Nå må du følge med bakover, Kevin. Da blir jeg bilsjuk. Ja, men du må følge med! Nei! Ja, men du bør ikke kviske inn i bilen her, da. Nei, det er... Fy flat, hva den tommer i hånden, altså. Sitter og visker til han inn i bilen. Jeg vet det, men er jeg så... Nå kjører du pent. Ja, jeg prøver. Ja. Men hvorfor er ikke Akbar og Arna hjemme når vi trenger deg? Hvor er deg igjen? Ja, det er jo så typisk.
Og ingen naboer heller, alle her borte. Alle sover. Jeg vet det. Stå opp. Til og med Ove var ikke oppe enda. Det synes jeg var sjokkerende. Ja, han pleier å være ute tidlig, han. Jeg ser ingen bak meg, hvertfall. Ja, bra. Jeg tenkte da at når vi kommer ned her, så skal vi stoppe og bare gå ut av bilen og ha det helt stille og bare forhøre, så at ikke vi hører at det er noe som foregår her. Ja, for det er jo fint her siden hvis han kommer nå, så da hører vi det, siden her hører du alt. Det er lang tid sammen. Så vi skal ta oss og stoppe her, og så skal vi ta oss og prøve oss og høre om det er stilt her eller ikke. Kom ut på bilen, da! Åja! Er det planen? Hører du noe? Vent litt. Nei, det hører ingenting. Det er ikke brøtt her heller. Nei, det er begynt å smelte litt her. I alle land er det ikke app. Hva som har brøtinga, da er jo ikke app her. Hvor er Akmar? Han har reist bort. Han tar jo bort på de merkeligste tidene hver gang. Elva frøse. Jeg tror det er at du... Æsj, men det er våt i skoene. Isen var ikke så sterk. Det er kald sokk. Din feil. Tenk om det er noen som høres. Oi, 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 oi. Kom inn i bilen. Hæ? Kom inn i bilen. Hæ? Ja. Nå må vi jo bare komme oss ned på etter sagbruket med. Ja, vi må det. Nei, men i alle land og glatt det er da. Du passer på å drive med noe da. Ja, men det kommer jo nesten ikke fram. Du er dårlig, stakkars bil. Nei, men i alle land da. Må du kjøre da. Ja, jeg kjører. Kjør da da. Ja, jeg kjører. Kjør! Ja, jeg kjører da. Kjør. Ok, men så til siden! Oi, oi, oi! Å, herregud. Kevin. Kevin. Kevin, hører du meg? Kevin, se på lastebilen til Nari. Ha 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 ha.